For 13. gang deltok politiet i Pride-paraden da den fylte Oslos gater på lørdag. Det er utrolig viktig at politiet deltar under paraden og i Pride-arrangementene som er. Nettopp fordi at vi ønsker å synliggjøre at vi er ett politi for alle, for å skape trygghet og tillit til vårt politi. Og denne deltagelsen synliggjør og symboliserer nettopp dette. For mange, når vi går i paraden i representerer politiet, så opplever vi at det er personer som står og gråter, som klapper, at applausen er genuin og ekte. Og det er fordi at mange av deltakerne som står på sidelinjen der, har kanskje nettopp opplevd å bli kjeppjagd av politiet da det var kriminalisert å være homofil i Norge fram til 1972. De samme menneskene ser nå at politiet vil være en del av paraden. Vi ønsker å synliggjøre. Vi er der for dere. Ett politi for alle. Politiet startet Pride-markeringen på politihuset i Oslo, der regnbueflaggene vaiet utenfor. Og politiengasjementet rundt Pride har bare blitt større siden Bård Stensli tok initiativ til politiets deltakelse for 13 år siden. Jo, det var veldig viktig. Jeg hadde sett ute i Europa at politiet gikk i Pride og hadde gjort det i mange år. Og så ble jeg klar over hvorfor. Og det handler om at det er to sider av det. Den ene siden er å gjøre en større åpenhet innad i politietaten. Og den andre siden, det handler om å gi publikum et bilde av politiet som er tillitsvekkende og som også ser denne gruppen som er utgangspunktet usynlig. Derfor er det så viktig å være her. Og så er det også det at paraden har jo bestått av litt sånn karneval egentlig. Og det at det er uniformerte og yrkesgrupper med i paraden, og det er veldig, veldig viktig. For det gir et signal til alle og hele det norske samfunnet. Politiet, som er maktapparat, vi skal jo være forbilder, vi skal gå foran, og det gjør vi jo med å vise oss her. Også de andre nødetatene var representert i paraden, og for brannvesenet er deltakelsen spesielt viktig. For brannvesenet er det et veldig viktig prinsipp å gi den samme hjelpen til alle, enten den er svart eller hvit, eller tror på Allah eller Gud, eller er hetero eller homo. Så vi går i paraden fordi vi ikke gjør forskjell på folk, hverken på brannstasjonen eller i gata. Og det er nemlig første gang brannvesenet deltar i paraden etter litt påtrykk fra politiet. Vi har rett og slett blitt utfordret fra politiet. De har gått der i 13 år, og dette er første gang for oss. Så vi er jo veldig glad for å bli pushet, og veldig klar for å markere at det er helt greit å være homo både i brannvesenet og i samfunnet for øvrig. Og at Pride er et arrangement politiet ser på med stor viktighet, er det ingen tvil om. I år deltok 170 politifolk i paraden, 50 uniformert og 120 i T-skjorter fra PF. Det er helt fantastisk for meg som har holdt på med det her nå i 13 år. Og så ser jeg den utviklingen vi har fått, og det kommer jo ikke av seg selv. Det er jo i forbindelse med at Oslo politidistrikt har blitt med. Vi har hatt prosjekt der alle har samarbeidet. Politihøgskolen, PST, politidirektoratet. Det er så mange som er med og drar, og det er resultatet, det vi ser bak oss nå.